Mange ulike nasjoner. There's a hunger in the world Det en hunger ute I verden. to see an outpouring of God's Spirit. For å se en utgytelse av den hellige ånd. And we're going to see it in our generation. Og vi skal se det I vår generasjon. You're going to see different video clips in the website. På nettsiden her kan du se da ulike videoklipp. And the Lord has given us the privilege to minister to multitudes, for example, in Pakistan, 20,000 people. Og Herren har gitt oss nåde til å forkynne for store skarer, sånn som I Pakistan, 20 000 mennesker. But we've also go and minister to very few people Men vi in også, small areas, small places. I was in an island called, is right in the English Channel. Vi har også reist da til ulike steder, små plasser. En liten plass, en liten øy I den engelske kanalen. The Lord has given us the privilege to minister to youth. Og Herren har gitt oss nåde til å forkynne spesielt til ungdommer. And we've seen tremendous outpouring of our favorite services are the youth services because there's such a passion in the youth. Og de favorittmøtene våre, det jo ungdomsmøtene, for det en sånn lidenskap I ungdommen. Also, the Lord has opened the door, for example, for us to minister in the United Nations. Og Herren har også åpnet dørene for oss, for at vi kan reise inn til de forente nasjoner. And also in prisons. Også I fengsler. And one of the most I guess amazing experiences that I ever had ministering was in a prison. Og den sterkeste opplevelsen jeg hatt, det var I et fengsel. As I share the testimony, they're going to be showing the video clip from the prison. Og mens jeg deler denne historien, så ser du noen glimt fra fengselet. In the United States. I USA. It's a maximum security prison in Huntsville. Det et høyrisikofengsel I Huntsville. Where they keep the most serious of all criminals. Hvor det liksom de mest alvorlige forbrytelsene. Most of them have a life sentence in there. De fleste som sitter der, de på livstidsdommer. So they invited me to minister in this prison. Så de inviterte meg til å forkynne der I fengselet. So I called a couple of friends and we said, let's go. Så jeg ringte et par venner og så sa jeg, kom igjen, la oss dra. And it's easier to say, let's go. Og det lett å si, la oss dra. But when you're driving there, you begin to get a little bit nervous. Men når du kjører dit, så liksom begynner du å kjenne deg litt nervøs. How this prisoner is going to react to the preaching of the word. Hvordan vil disse fangene reagere på forkynnelsen av ordet? And then we begin to go through the security doors to enter. Og når vi måtte gå gjennom disse sikkerhetsbarrierene for å komme inn. And they had this beautiful chapel inside. Og det var dette vakre kapellet der inne. So I stood at the door of the chapel and I greeted every one of the criminals who was coming in. Og jeg stod der ved døren til kapellet, og så hilste jeg hver eneste fange som kom inn, hjertelig velkommen. And in their faces you could see so much despair, so much anguish, so much guilt, shame, og I anger. ansiktet dem så du en sånn fortvilelse, en sinne, en vrede I øynene. And as I began to minister, men når jeg begynte å forkynne, the Holy Spirit began to manifest himself inside the prison. Så begynte den hellige ånd å manifestere seg selv I fengselet. And they told me you have 40 minutes and then they have to go back to their cells. Og de sa til meg at du har 40 minutter, så må alle tilbake til cellene sine. So I thought I'm going to just share the gospel, make a salvation call, and then I'm going to end the service. Så jeg tenkte at jeg skal bare forkynne evangeliet, ta en frelsesinnbydelse og så avslutte møtet. But when I made the call, they all went into the aisles and they began to kneel down and surrender to Jesus. Men når jeg ga alterkallet, så kom de fram og de begynte å knele ned I midtgangene og overgi hjertet sitt til Jesus. And all these grown men, I could see them begin to cry in the presence of God. Og disse voksne mennene, jeg så dem begynte å gråte der I Guds nærvær. So I said, I'm going to quickly begin to pray. Så jeg sa, jeg vil ganske raskt begynne å be. And as I begin to pray for the first row, og når jeg begynte å be der for de på første raden, the power of the Holy Spirit began to touch them. Så begynte den hellige ånds kraft å røre ved dem. And they began to fall inside of the prison. Og de begynte å falle der I fengselet. And suddenly I looked at my watch and my thumb was up. Og så plutselig så jeg på klokka og tiden min var ute. And one thing you don't want to do is break the law inside the prison. Og det en ting du ikke vil gjøre, det å bryte loven I et fengsel. You don't want them to keep you there, you know. Du vil ikke liksom at de skal beholde deg der. But I saw all the men so hungry for God. Men jeg så alle disse mennene, de var så hungrige etter Gud. So I went in that aisle and I said, if you want to receive the fire of the Holy Spirit, lift up your hands. Så jeg sa dem at hvis du ønsker å ta imot den hellige ånds ild, så løft opp hendene. They all hendene. lifted up their hands. Alle løftet opp hendene. And I said, fire. Og så sa jeg ild. And they all fell down the aisle. Og alle falt nedover midtgangen der. So I turned around to finish the service. Så jeg snudde meg rundt for å avslutte møtet. And just end the meeting. Og bare avslutte møtet. And when I turned around, the Holy Spirit touched me. Men når jeg snudde meg rundt, så berørte den hellige ånd meg. And I fell on top of the prisoners. Og så falt jeg oppå fangene.
And I was laying on top of all these murderers, Og jeg lå der oppå disse morderne, most serious of criminals, disse alvorlige kriminelle. and I couldn't get up. Og jeg klarte ikke å reise meg. And that's when I heard the voice of the Holy Spirit. Og da hørte jeg Den hellige ånds stemme. And he said to me, Og han sa til meg, "You are just like them, du akkurat som dem. for all have sinned, For vi har alle syndet. and all are separated from God's glory." Vi alle mangler Guds ære. Before his eyes, For hans øyne we're all criminals. så vi alle kriminelle. We've all broken the law. Vi har alle brutt loven. Sometimes we compare ourselves to a murderer or to a rapist, and we say, "I'm not a bad person." Noen ganger så sammenligner vi oss med en morder eller en voldtektsforbryter, og så sier vi, ja, men jeg ikke noe dårlig I menneske. never killed anybody. Jeg har aldri I drept don't noen. steal. Jeg stjeler ikke. When you compare to other people, you may be a good person. Når du sammenligner deg med andre mennesker, så da kanskje du et godt menneske. But when you compare yourself to the perfection of God Men når du sammenligner deg selv med Guds fullkommenhet and to the holiness of God, og Guds hellighet, you realize that we all are separated from his glory because of our sin. da skjønner du at vi alle adskilt fra Gud på grunn av vår synd. And if it wasn't for Jesus Christ Og hadde det ikke vært for Jesus Kristus, paying our debt, at han betalte vår skyld, paying for our sin, at han betalte for vår synd, we would all not spend our life in prison. så ville vi alle ikke bare tilbrakt livet vårt i We fengsel. would all have to spend eternity in prison. Da måtte vi tilbrakt evigheten i fengsel. For the wages of sin is death, Fordi syndens lønn døden. but the gift of God Men Guds gave is eternal life evig liv in Christ Jesus. i Kristus How Jesus. many are thankful for his freedom and his forgiveness tonight? Give Hvor the Lord mange a hand. takknemlige for hans Halleluja. frihet, hans gave i kveld? Kom igjen, pris Herren Yes, for Lord. det. Halleluja.